Velkommen til Honnørbrygga her i Oslo, i det som etter hvert blir strålende solskinn. Det er offisiell dåp for den 169. redningsskøyta i Redningsselskapets historie. Masse mennesker møtt fram her i solskinnet. Knut Veding, du er om den kanskje som kjenner denne skøyta best, fra en strek på papiret og til det det er i dag. Kort fortalt, hva er de viktigste fakta med denne skøyta? Dette er en rå redningsmaskin, 22 meter lang. Nesten 4000 hester, 40 knop, stikker nesten ingenting, et fantastisk arbeidsverktøy. Både langs kysten og også langt til havs, for den har god rekkevidde. Ja, her kan vi gå relativt langt fra kystlinja og så utover, så et par hundre mil ut, det kan vi gå. Et kort svar, vil denne styrke beredskapen i nord? Definitivt. Takk skal du ha. Jeg vet du er en travel mann. Du skal få lov å gå videre. Vi skal få fram Karl Helskog her fra Loge 68 i Odd Fellow. For denne skøyta hadde ikke vært noen ting hvis det ikke hadde vært for Odd Fellow, som er dagens donator. For to år siden så bestemte dere at dette skulle være landssaken til Odd Fellow. Kort, hva er en landssak? En landssak er at ordenen blir enes om et oppdrag som vi skal samle inn penger til. Og denne landssaken ble da en ny redningsskøyte, Odd Fellow 3. Vi har jo gitt to før. Ja, for du har gitt to før. Det er 30 år siden den første kom. På den tiden så har man også reddet 111 liv, 6000 båter. Kort nå, før det hele begynner, hvor mye har dere klart å samle inn? Ordenen totalt har samlet inn vel 26 millioner kroner. Og du står her i dag, for dere er den losjen som har samlet inn mest, og dere har per medlem samlet inn. Losje nummer 68, Landegod i Bodø, har samlet inn 433 000 kroner, som utgjør 4200 cirka per medlem. Vi sier 4300 på en dag som dette, kan vi ikke gjøre det? Jo. Skøyta skal også til Bodø med tid og stunder, men nå er det tid for dåp. Velkommen skal du være til dåp av ny redningsskøyte. President i redningsselskapet Nikolai Jarlsby, samfunnssikkerhetsminister Ingvild Smines Tybring-Gjedde, gudmor Wenche Myhre, donator og fellow storstyre Morten Buvang og generalsekretær i redningsselskapet Rikke Lind. Kjære statsråd, gudmor, storsire, president, alle venner av redningsselskapet og ikke minst medlemmer av Odd Fellow. Akkurat i dag, for 200 år siden, var det noen veldig kloke, fornuftige mennesker som dannet organisasjonen Odd Fellow. Det er vi glade for, for det har betydd mye for oss i mange år. Og akkurat i dag så har denne 200-åringen bursdag. Og på bursdager så pleier man jo å få gaver. Men i dag er det vi i redningsselskapet som skal få av dere. Dere 22 000 medlemmer av Odd Fellow har samlet inn til dette vidundret. For oss så er dette en merkedag. Vi er ikke riktig så gamle som dere. Vi er 128 år. Men dagen i dag, når vi skal døpe en så stor, flott skøyte, kommer til å gå inn i vår historie som en merkedag. Det er som det er 17. mai og julaften og bursdag, alt på en gang. Og for å dra det hele i gang, skal vi åpne med et musikalsk innslag. Og det står her en av Norges beste trompetister, men jeg tror jeg vil si den aller beste. Velkommen, og scenen er din, Tine Ting Helseth.
den øverste sjefen i vår organisasjon, Redningsselskapet, som rommer 100 000 medlemmer, 320 ansatte og 2000 frivillige. Det er vår president gjennom nå mange år, Nikolai Jarlsby. Det er hans ansvar, og han rapporterer bare til vår høye beskytter, som er selveste Hans Majestet Kongen. Men det er du som passer på alle oss, og vi er veldig glade for å ha deg som president, og at du på vegne av oss skal si noen ord i dag. Vær så god, president Nikolai Jarlsby. Tusen takk, ærede gudmor, donator, statsråd. Jeg heter altså Nikolai Jarlsby. Jeg er president og en av mange tusen akkurat like viktige frivillige i Redningsselskapet. På en dag som dette, så er det mange tanker i hodet mitt som jeg tror kan sammenfattes i tre ord. Det er glede, ydmykhet og ikke minst stor, stor takknemlighet. Redningsskøytene, det er selve symbolet på trygghet for sjøfarende. Og det er skøytene som gjør Redningsselskapet til bærebjelken i norsk maritim beredskap. Derfor er det viktig og helt nødvendig at vi alltid har skøyter som er moderne og velutstyrt og kan håndtere alle tenkelige og utenkelige oppgaver. Og det sier seg selv at det klarer vi ikke alene. Vi er en frivillig humanitær organisasjon, og vi trenger støtte. Og derfor er det veldig gledelig at så godt som alle våre mer enn 50 operative redningsskøyter, de er finansiert med gaver fra rause donatorer. Og disse donatorene, det er Redningsselskapets helter. Og så er det sånn da at en av de aller rauseste heltene, det er Odd Fellow. I dag markerer vi at det er tredje gangen dere tar et skippertak og samler inn penger til en ny redningsskøyte. Og som Rikke allerede har sagt, på selveste toårsdagen for stiftelsen av deres forening, så er det en stor ære for oss i Redningsselskapet å takke dere for den utrolige innsatsen dere har gjort gjennom mange, mange år. Odd Fellow 3, som ligger her, det blir redningsskøyte nummer 169 i Redningsselskapets historie. Den vil definitivt bidra til å styrke vår beredskapsevne. Og så tror jeg, ikke bare tror, jeg er helt sikker på, at den vil bringe oss et bittelite stykke nærmere vår kanskje uoppnåelige, men bokstavelig talt livsviktige visjon, som er at ingen skal drukne. Snart legger Odd Fellow 3 ut på signingsferd langs norskekysten, og det blir en flott anledning for oss til å markere den felles innsats som vi gjør for det samfunnet vi er en del av. En vi vet forstår betydningen av det vi holder på med, det er dagens gudmor, Wenche Myhre. Allerede som 11-åring så begynte du å holde arrangementer for å samle inn penger til Redningsselskapet. Det er flott. I en av dine aller flotteste sanger som heter «Vi lever», så sier du «For livet skal vi slåss så lenge det går blod gjennom oss». Jeg skjønner at den teksten ikke ble skrevet spesielt til Redningsselskapet, men den bygger veldig godt opp under vår visjon om at ingen skal drukne. En visjon som er førende for alt vi gjør i Redningsselskapet hver eneste dag. Det er en stor ære for oss at du skal være gudmor i dag. Avslutningsvis så vil jeg på vegne av Redningsselskapets sentralstyre, på vegne av alle våre ansatte, alle våre frivillige, og ikke minst på vegne av alle sjøfarende, takke Odd Fellow for den storslåtte donasjonen. Jeg kan love dere at vi skal passe godt på skøyta, sånn at den i mange, mange år vil være et synlig og ikke minst levende bevis
på det samfunnsengasjement dere viser. Tusen takk. Nå er det en stor glede for meg å gi ordet til statsråd og samfunnssikkerhetsminister Ingvild Smines Tybring-Gjedde. Vær så god. Tusen takk. Og kjære alle sammen. Som ansvarlig statsråd for redningstjenesten i Norge, så er jeg veldig, veldig glad og svært stolt av å være her og bli invitert hit i dag. Med litt lengre fartstid enn meg som statsråd i 3 måneder, har Redningsselskapet i godt over 128 år jobbet for å skape trygghet langs hele den vakre kysten vår. Tusenvis av frivillige, ansatte og givere i hele Norge gir hvert år sin tid og sine midler for å sikre at vi alle skal kunne ferdes trygt til sjøs. Og siden etableringen har Redningsselskapet reddet over 6500 menneskeliv. Og dette forteller oss hvilken virkelig viktig jobb de gjør. Ingen skal drukne. Det er visjonen til Redningsselskapet. Stadig flere bruker sjøen som arbeidsplass og et sted for avkobling og fritid og rekreasjon. Trafikken på sjøen, den øker. Ifølge båtlivsundersøkelsen er det nesten 1 million fritidsbåter i Norge. Og at mange nyter den vakre naturen vår fra og til sjøs, det gleder meg. Vi har et vakkert land. Båtlivsundersøkelsen viser også at flere og flere er opptatt av sikkerheten sin, og at de også ønsker å se mer til politi, kystvakta og ikke minst til Redningsselskapet, som med sine fartøyer gir de som er ute på havet og på sjøen en god påminnelse om fokus på sikkerhet. Og flere bruker også redningsvest. Forebygging er den aller viktigste sikkerhetsarbeidet som vi kan gjøre. Redningsselskapet er en svært viktig del av den norske redningstjenesten. Den er viktig for vår alles trygghet og ikke minst glede på sjøen. Offentlige organer, de frivillige organisasjonene i redningstjenesten, privat virksomhet og personer utgjør selve samvirkeprinsippet i redningstjenesten. Vi møter utfordringene sammen, og vi finner løsninger sammen gjennom deltakelse i både aksjoner og øvelser. Redningstjenesten er ikke bare en organisasjon i Norge, den er en funksjon. Det er de frivillige organisasjonene i redningstjenestene, som dere i Redningsskøyta, som hver dag er i beredskap for å hjelpe folk i nød, som er selve bærebjelken i norsk redningstjeneste. Jeg har på bakgrunn av dette sendt et brev til alle landets arbeidsgivere, arbeidsgiverorganisasjonene, hvor jeg ber dem stille opp i den nasjonale dugnaden for å redde folk, om det er på sjøen eller i fjellet. Og det er av stor betydning at frivillig redningsmannskap på forhånd vet om de kan få fri fra jobben for å delta i et eventuelt redningsoppdrag for å redde liv. Redningsselskapet er en del av dugnadsånden i den norske beredskapen. De er blant de usynlige heltene som rykker ut for å hjelpe andre i nød. Ingen står trygt og godt alene. Og det er nettopp i samspillet med hverandre hvor vi utfordrer og gjør hverandre bedre. Derfor er vi i regjeringen svært glad for å kunne fortsette det gode samarbeidet med Redningsselskapet. Og som øverste ansvarlig for samfunnssikkerhet og den norske redningstjenesten, så vil jeg takke dere for den fantastiske innsatsen dere gjør hver eneste dag. Kjære alle sammen. Det er ekstra hyggelig å tale til dere her i dag.
Ikke nok med at det døpes et nytt redningsfartøy, som faktisk skal til Bodø, hvor jeg var i går, ombord på en redningsskøyte under øvelse Nord. Men i dag markerer vi også startskuddet på båtsesongen. Og de neste månedene vil flere av oss ta i bruk områder i nærheten av og på sjøen. Flere vil ta seg et bad, flere vil legge ut på seiltur, og flere vil altså ferdes på sjøen. Men i de kommende vår- og sommermånedene så vil det være høy aktivitet langs hele kysten vår. Og dessverre så er det også altså slik at dette også er høysesong for ulykker. Flere båtulykker og tragiske drukninger. Innsatsen til Redningsselskapet er derfor viktig og avgjørende i flere tusen hendelser som jeg nevnte innledningsvis. Redningsselskapets forebyggende arbeid bidrar til sunnere sjøvett og et viktig forebyggende arbeid. Og sjøvett er ganske enkelt sunn fornuft. Og sjøvettregel nummer én er tenk sikkerhet. For når ulykken først inntreffer, så er tiden knapp. I tillegg til sjøvettreglene så kan det være nyttig å også legge til at Redningsselskapet har satt sammen 22 gode råd, synes jeg, for sjøsyke, for de av dere, eller oss, jeg er en av de, som absolutt trenger det. Men i dag så tror jeg det skal være greit å ferdes på sjøen. Det er smul sjø, så ingen skal heller bli sjøsyke. Vi er mange som er glad for at dere er en del av beredskapen vår i de kommende hektiske månedene. Og jeg vil takke alle i Redningsselskapet, både de som er ansatt og de som er der frivillig, aller, aller hjerteligst for den fantastiske innsatsen dere gjør for at vi andre kan få være og nyte sjøen. Tusen takk og gratulerer med dagen. Kjære statsråd, det var gode ord til alle oss i Redningsselskapet og til dere som er våre givere. Det er viktig for oss å få den anerkjennelsen og den støtten som du ved å være til stede og holde en sånn tale gir oss. For Redningsselskapet så har vi hatt et godt og konstruktivt, og jeg vil si et tillitsfullt samarbeid med regjeringen Solberg, også med de ulike ministerne. Vi har lenge ønsket oss en egen beredskapsminister, eller en egen minister for samfunnssikkerhet. Det har vi nå fått. Det er vi veldig glad for at du med ditt engasjement og din portefølje har som eneste fokus nå å sikre Norges beredskap og samfunnssikkerhet, at den blir bedre i fremtiden. Så vi gleder oss stort til videre samarbeid og det vi skal få til sammen, statsråd. Den øverste sjefen til 22 000 medlemmer i Odd Fellow, som har mange foreninger langs hele norskekysten og også innlandet, er en mann som har stått i bresjen for innsamlingskampanjen som startet i 2016. Og det er en stor glede og gir ordet til storsire Morten Buan. Vær så god. Statsråd, president, gudmor og generalsekretær og kjære venner. Som det ble sagt, vi har jo bursdag i dag i Odd Fellow. Vi feirer på dagen, altså 200 år siden vi startet i USA. Og vi har holdt på ganske så mange år her også i Norge. Vi har i alle disse årene hatt som mål å gi våre medlemmer gode etiske holdninger og verdier som medmenneskelighet, respekt, toleranse og fellesskap. Og de målene kommer også til uttrykk gjennom ordnens budord, som vi også har hatt i alle disse år. Besøke de syke, hjelpe de trengende, begrave de døde og oppdra de foreldreløse. Og for oss så er det viktig å omsette ord til handling. Mange av de oppgaver som Odd Fellow påtok seg for 200 år siden, er nå overtatt av samfunnet. Men også den moderne velferdsstat overkommer ikke alt, og frivillighet og frivillig innsats er fortsatt en viktig innsats,
i dagens samfunn. Våre medlemmer rundt i det ganske land utøver en betydelig humanitær frivillig innsats. Selv om det aller meste av våre utadrettede humanitære oppgaver skjer i det lokale, så løfter vi med jevne mellomrom i flokk i en felles landsak. Vi er våre lokalledd som bestemmer hvem vi skal samle inn penger til i fellesskap. Og i 2016 så var det en klar majoritet av våre lokale ledd, losjene, som besluttet at denne gangen skal Odd Fellow samle inn penger til en ny redningsskøyte. Og det var, jeg tror det var 90%. Og det er altså den tredje redningsskøyta som bærer Odd Fellows navn. De to forutgående båtene fra 73 og 74, de har berget 111 liv, berget 190 fartøyer og assistert over 6000 fartøyer langs kysten vår. Totalt har de tidligere Odd Fellow redningsskøytene vært i beredskap og drift til sammen i 76 år. Med vår nye redningsskøyte RS-169 Odd Fellow 3 håper vi igjen at vi kan bidra til å redde liv, og at fartøy berges, og at kystbefolkningen og folk på havet kan ha nytte av den nye redningsskøyta. Å finansiere en slik skøyte krever mye. Hver eneste losje i vårt langstrakte land har bidratt til å skaffe midler til denne båten. Og når vi ser tilbake, har hele landsaken, som vi kaller den, i Odd Fellow, bidratt til bedre fellesskap, mer samhold og ikke minst stolthet over hva vi har fått til. Og jeg vil også benytte anledningen til å takke alle våre 2000 søstre og brødre for innsatsen. Dere er utrolige. Så vil jeg avslutningsvis få takke Redningsselskapet for godt samarbeid gjennom hele aksjonsperioden. Dere har også vært utrolige til å stille opp for oss ved alle mulige arrangementer. Mange frivillige timer er lagt ned for at vi skal lykkes. Så gratulerer og lykke til på ferden. Og da har jeg den glede av å få lov til å introdusere båtens gudmor. Og vi er utrolig glad for at du, Wenche Myhre, sa ja til å stille opp og gjøre den oppgaven. Det har vært med stor glede det har blitt mottatt, så tusen takk og vær så god. Jeg døper deg, Odd Fellow 3. Må hell og lykke følge deg og ditt mannskap i din ansvarsfulle gjerning langs den norske kyst. Ja, da er altså den 169. redningsskøyta i Redningsselskapets historie døpt, og navnet er Odd Fellow 3. Wenche Myhre, dagens gudmor, gjorde sin plikt og signet det, og nå får vi Ja, vi elsker.
alle sammen. Tusen takk for fremmøtet. Tusen takk til gudmor, president, statsråd, storsire og alle dere andre. Det har vært en flott markering. Nå blir det mulighet til å besøke disse båtene. Som dere ser, her er Odd Fellow 3. Det er en av våre største skøyter som vil bli stasjonert i Bodø. Den er 22 meter, har 3000 hestekrefter og en vannkanon som er helt enorm, 4000 liter i minuttet, og den kan slukke branner både på land og på sjøen. Den er bemannet av fast ansatte sjøredningsfolk, og som dere ser, tre flotte representanter av her. På den andre siden ser dere Bergesen. Den er stasjonert i Oscarsborg, med også fast bemannede ansatte sjøfolk. En av de i dykkerutstyr. Alle våre redningsskøyter som har fast ansatte har nemlig en dykker ombord som gjør at beredskapen blir ytterligere forbedret. Dere ser at det er litt forskjell på disse to skøytene. Det har noe med at vær og vind og styrkeforhold og oppdragene er litt annerledes i Oslofjorden enn de er utenfor Bodø. Den tredje skøyta vi har bak her heter Einar Staff. Den ligger til i Lysakerelven og er en av våre mest moderne skøyter for frivillige. Tre flotte representanter for frivilligheten. Vi har over 1200 operative frivillige som bruker av sin fritid og som har gode arbeidsgivere som gjør at de kan slippe fra jobben. De gjennomgår en omfattende opplæring og trening for å få lov å bemanne denne skøyta. Så i sum så er det tre skøyter som representerer oss her i dag, og dere er velkommen til å gå ombord og besøke og snakke med våre ansatte og frivillige. Tusen takk for i dag.